Jeg heter Hanne Pautiel, at jeg er turleder i Turistforening, og at jeg er med i et prosjekt som heter Til Topps, et samarbeidsprosjekt mellom Røde Kors og Trondheim Turistforening. Jeg heter Husam al-Nur, og jeg jobber i Trondheim. Jeg jobber som frivillig på forskjellige frivillige sentraler. Jeg ble med Røde Kors, og det var kjempefint og hyggelig for alle. Vi har gått til sammen, så har vi gått ca. 12 treningsturer. Vi begynte i januar, i snøen. Jo, det var god sjanse for å bli kjent med folk og treffe hverandre og vite mer om Trondheim og Norge. Det er også en fantastisk sjanse for å integrere oss og bli kjent med norsk kultur og natur, mennesker og mange forskjellige ting. Vi har lært masse. Jeg er turleder i Turistforening og har gått mange forskjellige turer før med mange forskjellige folk, og da har jeg lært at det er veldig mange innvandrere som er vant til å gå på tur fra deres hjemland, og de er sterke og ønsker å være i natur og ønsker å lære seg å gå i fjellet også, de som ikke har vært vant til det. Så det har vært en oppdagelse for meg. Og av og til så prate på norsk og lære norsk og lære mye. Eller du kan si, da vi spiste middagen i går. Det er da. Men det er riktig. Det er grammatikktimer, så du må ta det. Spørsmål? Jeg skal. Pass. Vi skulle til toppen av Galdhøpiggen, men på grunn av dårlig værmelding, sånn storm, så har vi måttet gå til Røysvatnkoie i stedet. Og nå skal vi gå videre, så nå må vi stoppe. Da er vi sliten, men det går bra. Det er fint å være med sånne tur. Mange tusen og hyggelig.